Hallo. Oh, da war noch mal Fink an, Leute. Vi er på middag hos Kino Moi og fått si. Det her er første gangen jeg og Guro smaker si. Guro, hva syns du? Veldig, veldig bra. Som er fra Nord-Norge, vel å merke. Nord-Norge, vel, det er veldig viktig å få med. Så det her er liksom sånn rett fra havet, eller rett fra fryseren nå, da. Rett fra havet og rett fra fryseren. Men... Ja, for det er ikke det som har fiska. Ikke akkurat disse. Men du har fiska før? Ja. Ja, da later vi som det er du som har fiska. Men... De som ikke er glad i vann engang. Åh, nesten. Ja, da spiser vi. Kanskje. Åh, ja. Du må bare katte deg, det er feil. Det var godt, ja. Hadde du likt noen av de filmene der mens du spiste, kanskje? Jeg har blitt mega vant til. Ja, når du så på huset, kanskje. Tomorrow. Tomorrow, then. Certainly, sir. Det ble ikke noe kino på meg i dag. Jeg vet ikke helt... Altså, jeg vet at jeg har snakket om det her før. Og jeg har egentlig ikke noe problem med å snakke om det. Men det er en sånn litt rar greie for meg, fordi at... jeg har vel alltid... Hva skal man si? Altså, jeg har... På grunn av mobbinga så har det alltid vært en sånn litt sånn underliggende ting, men nå merker jeg at jeg beveger veldig fælt meg, sorry, jeg må bare finne en komfortabel stilling. På grunn av mobbinga så har det alltid vært en litt sånn underliggende konsekvens av mobbinga. Det at jeg ikke liker folkemengder og på en måte... liker ikke å være i situasjoner der folk skal se på meg, da. Live, holdt jeg på å si. Sånn som å sitte og snakke til et kamera er faktisk ikke noe problem. Men for eksempel på skolen, jeg hatet å holde foredrag og sånne ting. For jeg hatet når fokuset ble på meg. Og det har veldig mye med mobbing å gjøre. Men de siste årene... Det er vel det siste, kanskje to årene, så har jeg slitet veldig med angst. Jeg har hatt panikkanfall før, men det er veldig mange år siden. Og det er ikke nødvendigvis panikkanfall som kommer nå heller, men det er en panikkfølelse, det er en angstfølelse. Og som jeg sa, jeg har nevnt det på kanalen vår før, men jeg tror ikke jeg har gått noe i dybden på det. Det er eventuelt noe jeg kan gjøre hvis dere ønsker det, men det sa litt stopp i dag når vi skulle på kino, og jeg ble veldig, veldig kvalm plutselig når jeg og Guro satt her hjemme og ventet på at Maria skulle hente oss. Jeg er fortsatt litt sånn småkvalm, men jeg, og det er det som er så rart, for det kommer så veldig smygende, for jeg har faktisk gledet meg til å dra på kino i Larkollen, men plutselig så sier det bare stopp, og så sier det bare kroppen min og hjernen min og hjertet mitt sier bare plutselig stopp, og så klarer jeg ikke likevel. Og det er en sånn rar greie, for jeg føler ikke at jeg kan være ærlig med Guro om det, og det er veldig rart. Og jeg hadde ikke planer å bli følsom når jeg pratet om det heller. Men det er en sånn rar greie med at jeg
jeg sa til Guro det at jeg blir hjemme fordi at jeg ble plutselig veldig kvalm. Og mest sannsynligvis så vet Guro hvorfor jeg ble hjemme, fordi at hun kjenner meg jo bedre enn noen andre. Men det er så rart at ikke jeg bare klarer å si til henne at sorry, men det går ikke, fordi at jeg klarer ikke tanken engang. Jeg er så inspirert av vennene mine. Jeg har venner som også sliter med ting. Og jeg vet hvor viktig det er å snakke om mental helse. I dag så har jeg også sittet og sett på en video av Anna fra The Zaccone Jolies, som la ut en video i dag om oss noe sliter med spiseforstyrrelser. Og jeg kan linke den videoen under her, for den var utrolig sterk å se på. Jeg har en venninne som inspirerer meg så mye hver eneste dag. Når det gjelder det med mental helse, og det gjelder det å prate om mental helse. Og det er en av grunnene til at jeg har vært så åpen om det jeg har gått gjennom, fordi at hun hjelper og inspirerer meg til å snakke om det. Det er en av hjertesakene hennes som politiker. Sorry, jeg ble avbrutt. Et eller annet falt ned på kjøkkenet. Så tenkte jeg at jeg skulle sette på lyset, for det var så fryktelig mørkt her plutselig. Men uansett, jeg synes det er veldig viktig å prate om. Samtidig så synes jeg det er veldig vanskelig å prate om. Og jeg synes det er veldig vanskelig å innrømme når disse tingene skjer, så jeg har det med å finne på en sykdom. Ikke en sykdom, men jeg har det med å skylde på at jeg får vondt i magen, eller ikke føler meg bra, eller sånne ting. Og det er så dumt, fordi at 95% av tiden så skal jeg være sammen med noen som jeg stoler 100% på. Så hvorfor jeg ikke kan si det til dem, det vet jeg ikke. For eksempel bare vennegjengen min. At ikke jeg kan snakke med Kristine om det her, for eksempel. Og det går ikke på at jeg synes det er vanskelig å snakke med Kristine, og at ikke Kristine hører på, eller noe sånt noe. For Kristine er en av de få menneskene som jeg faktisk føler at jeg kan snakke med alt om. Men for meg så er det veldig vanskelig å innrømme. Spesielt siden det nå har blitt så mye verre de siste årene. Det kom så sjokkerende på meg. Det er vel egentlig ikke noe jeg noen gang pratet om før jeg begynte å prate om det på YouTube, og prate om det med dere. Det er en så tøff ting for meg å innrømme. Men jeg tenkte at jeg kunne starte med å innrømme det til dere, og så kan jeg jo se om jeg kan bli flinkere til å innrømme det til vennene mine, og Guro og mamma og sånne ting. Og som regel så går det veldig greit når jeg skal være i det jeg kaller trygge omgivelser, blant annet på jobb. Det er veldig, veldig sjelden et problem på jobb. Har jeg en veldig dårlig dag, så kan det være litt problematisk på jobb også. Men jeg trives så godt på jobben min, og jeg har det så bra på jobben min, at der er det ikke et problem, akkurat som det ikke er et problem når jeg er hjemme hos meg selv, eller jeg er hos mamma. Og det har aldri vært et problem hvis jeg skal til Kent og Kristine, eller noen av vennene mine heller. Men det er innimellom, som jeg merker det når jeg er i butikken. Jeg vet jeg har snakket om det, at det har vært et par episoder på Maximat, blant annet i Sverige. Vi var jo i Sverige på onsdagen, jeg tror det var onsdagen vi var i Sverige. Jeg hadde en liten episode der også, men tingen er at nå klarer jeg å kjenne det igjen når jeg er i en sånn situasjon, så jeg klarte på en måte å si til Guro at ok, jeg klarer ikke å være her, men jeg bare steller meg, det var liksom akkurat ved kjøttavdelingen på Maximat der, men jeg kunne stelle meg på en måte ved bare hylla rett utenfor det området da, og da gikk det greit.
Problemet var at brannalarmen gikk på senteret, så plutselig så måtte alle menneskene ut på en gang, og det var ikke veldig moro. Men da gikk jeg hadde Guro på en måte skulder mot skulder, jeg hadde Guro der hele tiden. Jeg lot ikke Guro gå langt unna, for å si det sånn. Så det gikk greit, men det var ikke akkurat en veldig festlig situasjon. Men liksom, sånn skjer bare. Så, nei, jeg vet ikke hvorfor jeg følte at jeg måtte på en måte si det her i dag, men jeg vil bli enda flinkere til å prate om det. Og kanskje det her er litt grann til Guro også, som kommer til å se vloggen enten når hun redigerer den, eller hvis det er jeg som redigerer den, så ser Guro på den senere, så kanskje det her er litt til Guro. Kanskje det er litt til mamma. Kanskje det er litt til vennene mine, hvis de ser det. Det var bare noe som jeg kanskje ville si høyt. Prøve meg på det også, og snakke om det. Så tusen takk for at dere hørte på. Sorry hvis det ble litt merkelig her et lite øyeblikk. Det her er også en del av livet, og det er helt, helt greit å prate om, folkens. Vi er nødt til å, og nå snakker jeg til meg selv også, men vi er nødt til å bli flinkere til å snakke om mental helse, så vi får inspirere hverandre, og hjelpe hverandre å snakke om sånne ting. Så kanskje verden kan bli litt bedre. Da er jeg hjemme igjen. Jeg er frossen. Det ble skikkelig kaldt. Jeg fikk heldigvis låne et skjerf av Maria som jeg satt og hadde over beina i hvert fall. For det var litt kaldt, ja. Det var mange som gikk underveis i filmen fordi at det ble så kaldt. Men nå har vi vært på utekino og sett på Kon-Tiki, og den var utrolig bra. Altså, jeg kjente jo til historien fra før. Også Jakob Oftebro og han andre, Morten Ramm. Ikke Morten Ramm. Han andre. Som også var med i torsdag kveld fra Nydalen. Han Henrik Thodesen? Nei, han som flyr sammen med han. Er ikke det Morten Ramm da? Er det? I don't know! Oi. Ja, uansett, filmen var veldig bra, og ja, det var en utrolig bra film. Selv om det ble kaldt, så var det verdt å sitte og se på den i hvert fall. Det var morsomt å se også hvor mange folk det var der, for det var ganske bra med folk. Så nå skal vi redigere vloggen og sånn, og så skal jeg gå og legge meg. For jeg er ganske trøtt, jeg har vært oppe ganske tidlig i dag. Huff da. Så tusen takk for at dere så på i dag. Vi ses i morgen, og så ha en flott dag.